Programmet presenteres av Annis Pølsemakeri, Ringebu, Broil King, Femundfisk, smartfritid.no, Honningsentralen, Synøve og Eda Supermarket. I vakre omgivelser ved Nesjøen i Eidskog kommune finner vi stedet Vinterstad. Her skal kokken Stig Jakobsen gi oss mange flotte grilltips for sommeren. Så sett dere godt tilbake i stolen og nyt. Velbekomme! På fjøla mi nå så har jeg nyfanget fin sik fra Femund. Femundfisk. Kortreist delikatesse fra kalde sjøer i fjellregionen. Femundfisk holder til på Elgeå og er et fiskemottak som får inn blant annet sik, eller for det meste sik, fra Femund og sjøene deromkring fra fjellregionen i Østerdalen. Fisken i dag den skal jeg ta oss og filetere, så skal vi kaldrøyke den en halvtimmes tid. Ha på litt salt og pepper før vi kaldrøyker den. Kun med litt olivenolje, og så griller vi den etterpå. Sammen med kokte nypoteter som vi har hatt litt urtesmør i fra Synnøve Finden på. Litt stekt tomat, og så skal vi lage en liten god dressing til dette. Når vi fileterer siken, så går vi ned ved hodet. Legger oss langs med ryggbeinet. Følger vi det helt tilbake til halen og lar den gå ut. Da har vi en flott, fin filet. Så skjærer vi vekk beina, sidebeina. Vi prøver å få minst mulig bein på fileten vår. Der har vi en fin filet. Salter vi den litt, og så lar vi den få ligge og kose seg med saltet en times tid før vi legger den i røykommen. Da har fileten fått lov til å hvile litt med saltet på. Da går den inn i røykommen. Da har vi den få lov til å kaldrøyke seg der på maks 24 grader i cirka en times tid. Da tenker jeg fisken vår er ferdig kaldrøyka. Jeg har valgt å bruke en Bradley Smoker. Det er en om du kan både kaldrøyke, varmrøyke, svalrøyke og hetrøyke på med likt resultat hver gang. Her kan du styre temperatur, du kan styre røykmengde og røyketid. Så den fisken som ble så god forrige gang, den blir like god hver gang. Da er fisken vår ferdig røykt. Legger vi på den på litt folie. Den er jo ferdig salta, så nå bare har vi på pepper. På folien så har jeg hatt litt olje for at den ikke skal brenne seg fast. Bare lager vi en liten tro rundt, sånn så den olja og fiskesausen når den, safta når den griller, ikke renner ut. Legger vi den rett inn på grillen på direkte varme. Potetene jeg skal ha til, dem har jeg gjort litt klar på forhånd. De er kokt, de er stekt likt, og det har smelta Synnøve Finnens kryddersmør og hatt over. Dem også varmer jeg i grillen. Og det viktigste er gode tomater. En liten god dressing til denne, så bruker vi rømme. Rømme til fisk er veldig godt. Da har vi et par gode klatter.
Litt grann syre her I form av fjelleddik. Liten klype sukker for å balansere syra litt. Og så bruker jeg urter. Fjellurter. Dette bjørkeløv, dette kvann, dette einebær, det perikum. Bare mose litt, knuse den litt I nevann sånn. Så rører vi det sammen. Så enkelt har vi en liten smakfull god dressing til fjellfisk. Da tenker jeg siken vår ferdig grillet. Jepp, det han. Da tar vi han ut. Fin fisk, kjempefin fisk. Legger vi den over på tallerken. Får litt farve der, så tar vi litt rososalat. Og så tar vi potetene våre, som vi har bakt I litt urtesmør. Litt gode grillede tomater. Vi legger inn I der sånn. Så tar vi dressingen vår. La dem få en god klatt på baksida. Så kommer en liten prikk over I. Fersken I sukkerlake. Her kjører vi ikke Eldorado-boks. Her kjører vi god kvalitet. Litt sødme ved siden av der, sånn smaker veldig, veldig godt. Så tar vi litt gressløk som en prikker over I og pynter med til slutt der. Der har vi kaldrøkt. Sik fra Femund. Servert med litt kryddersmør, bakte poteter, gode tomater, en rømme med fjellurter og litt god fersken. Vel bekomme, håper det smaker. Programmet ble presentert av Annis Pølsemakeri, Ringebu, Broil King, Femundfisk, smartfritid.no, Honningsentralen, Synnøve og Eda Supermarket.